Velkommen. Vi skal se på et eksempel der vi bruker fundamentalsetningen for å finne ut arealet avgrenset av en funksjon, x-aksen og to grenser. Vi har funksjonen f av x lik 3x. Og da ser vi at den stiger da, har stigningstallet 3. Og så skal vi se på arealet, det blå området her, som er avgrenset av funksjonsuttrykket, x-aksen, og fra og med x lik 0 til og med x lik 4. Da skal vi regne ut det på to måter. Først kan vi se litt sånn geometrisk på det. Vi kan se at dette her er noe som ligner på en trekant. Vi vet også at høyden her borte på sluttgrensa, x lik 4, så er jo det høyden på denne trekanten er 12, fordi f av 4, det er 12. Vi vet jo da at arealet av en trekant, det er grunnlinje, ganget med høyde, delt på 2. Og da ser vi at grunnlinja her, den er 4, og høyden, den er 12. Så deler vi dette på 2, og arealet av det skraverte området, det er da 24. Hvis vi nå bruker fundamentalsetningen, så sier jo den at hvis vi har integralet fra en grense A til en grense B av et funksjonsuttrykk, f av x dx, så er det da store f, som da er lille f av x integrert, innsatt grensene A og B, eller om du vil, store f av B minus store f av A. Det skal vi nå bruke her sånn, og da ser vi at hvis vi nå tar det bestemte integralet fra x lik 0 til x lik 4 av 3x dx, så er jo dette en, skal vi se, 3 halve x i annen, så bruker vi disse firkantparentesene og setter inn grensene. Og dette betyr at vi skriver opp dette som store f av b, det er da 3 halve ganget med den siste grensa, altså 4 opphøyd i andre, minus store f av a, og da ser vi at det her blir 3 halve ganget med 0 opphøyd i andre, så det siste leddet her forsvinner. Og 4 i andre, det er 16. 16 delt på 2 er 8, ganget med 3, og det er også 24. Og da ser vi at her har vi regnet ut arealet på to måter. En ved å ha en geometrisk tilnærming, den andre måten ved hjelp av et bestemt integral, der vi bruker fundamentalsetningen og ser at vi kommer fram til da, dette arealet. En lite obs når vi regner ut arealer, det er at hvis vi har x-aksen og vi har y-aksen, og vi har en funksjon som er litt over og litt under og litt over igjen, vi da skal regne ut arealet mellom to grenser, A og B, så må vi være litt våkne når vi ser på den delen av funksjonen som er under x-aksen. For her får vi faktisk et negativt areal som blir trukket fra. Så hvis vi da skal se på absoluttverdien av arealet mellom kurva og x-aksen, så må vi da splitte dette opp i
flere små integraler og så finne absoluttverdien av det her. Men i dette tilfellet så ser vi at alt skjer på den positive delen av y-aksen, og da er det i grunn greit.